Hei, siden sist har vi blant annet arrangert landsmøtet vårt. Vi ønsker å takke alle som deltok der og alle som stilte til valg. Der vedtok vi flere spennende dokumenter, blant annet likestilling, inkludering og mangfoldsplattformen. Og så har vi også opp en resolusjon mot foretaksmodellen i akademiet. Og rett etter landsmøtet så dro jeg og Jone på board meeting i den europeiske støtteunionen. Der møtte vi søsterorganisasjonene våre fra hele Europa. Vi diskuterte ministermøtet. Vi diskuterte mangfold og likestilling, og ikke minst så var det kjempegøy. Så har vi også protestert litt siden sist. Vi var sammen med ISU på deres protest foran Stortinget, der vi demonstrerte mot økningen i visumavgifter. Det var også et tema vi hadde oppe på landsmøtet. Nå er medlemslagsundersøkelsen vår også snart tilgjengelig på nettet, så jeg anbefaler alle å følge med på student.no. Og hvis du har lyst til å være med å påvirke hvordan ditt fagområde skal se ut i fremtiden og være en av NSO sine fageksperter, så må du stille til fagrådet. Frist for dette er 1. juni. Still til valg!